tror kanskje at tiden tikker fremover. Stadig fremover. Sekund for sekund. Men du tar feil. Nei, tiden tikker slettes ikke fremover. Tvert imot. Den tikker nedover. Stadig nedover. Sekund for sekund. For sekund. Når viser den 3-0, ja, da er det over og ut for denne gang. Men har du noen gang undret deg over hva som skjer etterpå? For du vil vel nødig tilbringe den evigheten som venter deg nedgravd i et hastig oppgravd hull, omgitt av stinkende gjødsel og all slags pakk, og ikke minst en vemmelig prest. Dessverre er dette den skjebnen som utallige ulykksalige sjeler over dette landstrakte landet har møtt, og en av de kan bli deg. Men fortvil ikke. Bli heller med meg på en reise og oppdag ditt ideelle sted og tilbringe den evigheten som venter deg når viseren treffer null. Dette her er Memento Mori, en odyssé gjennom norske gravplasser. Kom og bli med. Blant oss som pryder oss med å være gravplassentusiaster, er det allmenn kjent at man må til de fjerne områder for å finne de beste gravplassene. Likeså må man til de fjerne områder for å finne de gravplassene av litt mindre kvalitet. Derfor, med nærmest endeløs entusiasme, ønsker jeg dere så mange hjertens velkommen til Kadaver kirkegård. Gjennom århundrene har det skjedd så mangt med Kadaver kirkegård. I begynnelsen var dette en massegrav for krøplinger, før presten etter hvert kom sørfra og gjorde beslag på denne jord. Da moderniteten gjorde sitt inntog, en like bemerkelsesverdig metamorfose som kristningen, førte den med seg teknologiens utallige innovasjoner. Derfor er både besøkende og beboende velsignet med fasiliteter dedikert til deg og dine edlere deler, slik at du ikke blir tvunget til å gjøre ditt fornødne på gravene eller inne i likkistene der den sparsomme plassen er verdifull. Til tross for modernitetens goder har ikke byråkratene i Agder og Telemark bispedømme latt seg friste til å forkaste det tradisjonelle. Kirken her i Kadaver Sogn står fremdeles like stolt som da den ble oppført, med et krusifiks som et relikvie fra en svunnen tid. Døpefonten er fremdeles like mottakelig for barns skinnende isser som alltid har vært. Orgelet er alltid klar til å ønske velkommen til nye, døde sjeler. Det er med et fryktelig tungt hjerte jeg kritiserer denne kirkegården. Her ligger nemlig Guttorm Førre, som jeg kjente fra barnehagen. God kar. Her er presten! Her er presten! Presten er ved Kadaveres Sogn. Martinus Fiskstang har i uante tider forsømt sine kirkelige plikter. Heller enn å fungere som Herrens representant her ved sognet, bruker han all tid på å fylle sine egne lommer. Alle de kirkelige plikter, som blant annet inkluderer å ivareta våre uheldige livløse, er lagt over på de allerede overanstrengte skuldrene til prestens yngre bror, Boje. Det er Boje? Til tross for at han er både pukkelrygget og svagt mentalt funksjonshemmet, er Boje Fiskstang kirkens eneste vaktmester. Han er så sky at det skal godt gjøres å få et glimt av ham, selv om den store, himmelske lampen av brennende plasma skinner ned over oss. Denne pukkelryggede stakkaren, til tross for at han gjør den ytterste jobben han stedformerte rygg tillater ham, er såpass sky at han ikke er i stand til å ivareta denne kirkegården på tilstrekkelig vis. Hans lite samarbeidsvillige rygg, og minst like lite samarbeidsvillige hjerne, har ført til at det uskikkelige barn har fått for vanen å bruke denne kirkegården som en litt uvanlig fotballbane. Så om du ender opp med å ligge her på Kadaver kirkegård, kan du forvente å få din hvile forstyrret av frastøtende unger som ikke respekterer din evigvarende sovn. Hadde vaktmesteren vært mindre sky, kunne han muligens fungert som et barneskremsel.
Så, dersom du er på utkikk etter det mest utsøkte stedet å tilbringe evigheten, så er ikke kadaver i kirkegård stedet å velge. Men, dersom det haster å grave ned en person som har sett sitt snitt til å sparke bøtten, så kan du finne verre steder enn kadaver kirkegård. Du kan finne bedre også. Takk for at du fulgte med på Memento Mori, en odyssé gjennom norske gravplasser. Følg med neste uke, når vi fortsetter jakten på den perfekte gravplassen i Norge. Og husk, tiden tikker alltid nedover.